200 degrees. Hallå och välkommen till Bastion i video på min kanal. Och idag så sitter jag här i sängen igen. Idag så ska vi ha en haul. En väldigt spontan haul egentligen. Ja. Jeg var på en liten shoppingrunde med noen av vennene mine. Og det er kjempelenge siden jeg har gjort. Jeg husker siden sist jeg gjorde noe sånt, fordi jeg gjorde aldri det. Det første i hvert fall var en helt plain svart Molly-buksa. Så var vi innom på H&M. Og jeg går alltid inn på mannavdelingen. Og fordi at det er der de har t-skjorter. Som jeg liker. Og da kjøpte jeg denne t-skjorta her. Med sånn print på. Og den kostet meg 50 kroner. Så fant jeg eite t-skjorta. Og det var en peach-farget t-skjorta. Med print bakpå og litt frempå. Og den kostet meg 30 kroner. Jeg var inne på Clas Ohlson fordi at jeg trengte nye Polaroid-bilder. Det har jeg trengt nå i over et halvt år. Det kostet 219. Så var vi på Normal. Og da kjøpte jeg meg en sånn som du kan ha sånn pads oppi. Litt sånn... ting du trenger når du bor alene. Deo, eller det trenger du uansett om du bor alene eller ikke. Shampoo. Bommelpads. En ting til jeg skulle ha, det var en beautyblender. Den tror jeg kostet sånn 30 kroner. Fordi at jeg var så smart når jeg var i bryllup, så lager jeg en våt beautyblender med plastikkpose, og det sier seg godt selv hva som skjer da. En ting til på Normal, det er faktisk, jeg tror det er den tingen jeg er mest fornøyd med. Og det var Reese's lipstick. Jeg liksom kjøpte den bare for at jeg skulle teste den. Så på Normal så kjøpte jeg en Nutella breadstick. Og noe mer jeg kjøpte på hennes. Det var solbriller. Fordi, hvorfor sier jeg fordi? Men jo, dette her var noe jeg skulle ha, skjønner du. Fordi at når jeg var badet sist, så var jeg så smarte, så jeg badet med solbriller. Så jeg kunne bare si takk og farvel til deg. Så har vi en pose med masse rustet ting. Egentlig er det bare snop og drit og lort. Men, ja, det er noe kjøpte jeg på Normal. Det er bare engangs barberhavler. Det er veldig greit å ha med seg sånn. All over the place. Og videre så var jeg god på Søstrene Grene. Og så videre på Søstrene Grene så skulle jeg kjøpe meg et par bøker. Og da kjøpte jeg meg to vanlige plain bøker, fordi den ene skal være til YouTube og den andre skal være til jobb. Her har jeg egentlig bare masse dritt. Møte ting jeg ikke trenger. Men jeg har tømt hele snopskapet mitt, fordi det var masse snop jeg ikke likte overhovedet. Så da kastet jeg det. Det var ikke vits at det lå i skapet mitt, og jeg spiste ikke allikevel. Men vi kjøpte oss sportssjokolade. Det er etterbakning. Så er det ikke det greases. Med gøy vannflaske. Det er greit å ha når du bygger opp igjen. Jeg mistet jo mine overalt, så veldig greit. Kostet 10 kroner. Så kjøpte jeg Malteser. Chips. Små chipser. Jeg kjøpte den kun for å spise barbecue-chipsen. For det er min favorittchips. De andre, de er jeg ikke så fan av. De liker jeg ikke. Videre så kjøpte jeg bare to sånne, på en måte sånn, universalservietter. Jeg bruker det liksom til å bare på en måte tørke vindueskarmen. Og
pulten eller bord eller sånne ting. Det er veldig, veldig greit å ha. Ok, jeg klarte å glemme å avslutte av en eller annen grunn. Men jeg håper dere likte denne videoen her, og hvis dere likte den, så må dere gi en tommel opp. Og så hadde jeg blitt veldig glad og takknemlig hvis dere valgte å abonnere på min kanal. Så snakkes vi igjen på torsdag.